Jeg bare vent at han går ned. Hun har splittebær nå. Ja, du trodde vel det. Helt lurt, du. Nå kommer jeg bort til deg, Kjell. Du burde vel egentlig ha spritet oss nå. Sånn, ja. Ta andre handa, for den var ikke borti. Først så vil jeg si tusen takk for at jeg fikk lov til å gjøre det jeg nå skal gjøre. Og jeg skal ikke plage dere så mange minutter. Det er ikke så store manus jeg har som jeg pleier å ha. Men jeg vil starte med å si at jeg har savnet mannskoret det siste halve året. Jeg har savnet dem veldig. Og det er også, i tillegg til å være et mannskor som holder oss oppe, så er det vi kaller en av de viktigste kulturbærerne. Ikke bare i Vestfossen, ikke bare i Øvre Eiker, men det er en særdeles viktig kulturbærer. Mannskor generelt, og Vestfossen spesielt. Det har vært, og er, rare tider for noen og hver av oss. Og noe av det er på sett og vis også årsaken til at jeg står her. Jeg står akkurat nå. For jeg vil benytte denne anledningen til å takke Vestfossen mannskor for deltagelsen i fatters bisettelse. Og jeg skal hilse fra mammaen min og si at den sangen og den opptredenen som Vestfossen mannskor gjorde ved bårebilen utenfor kjerka i Vestfossen, den var himmelsk, og den var særdeles verdig. Men egentlig så står jeg her for å overrekke en gave til koret fra fatteren. Å gjøre dette var noe av det siste vi måtte love den gamle mann og det gamle medlemmet i Vestfossen mannskor å gjøre. Fatteren var aldri glad i banksystemet med hensyn til kontooverføringer og sånt. Han var av den gamle skolen. Han skulle inn i banken og hente penger. Det var den måten dette virket på. Og han var særdeles irritert en gang, som han kom fem over ett og banken hadde stengt og han ikke kunne få penger. Det var på sett og vis noe av de nye tiende vi er inne i, som gjør det. Det kalles vel utvikling. Så Kjell, det er vel du som er korets formann. Nå har jeg tenkt å overrekke deg en og koret 3000 kroner. Og på kortet som jeg har skrivet etter diktat fra fatteren, så står det: takk for glede, hygge, kameratskap og sang. Takk for hundrevis av øvelser og konserter. Nå har jeg avansert og synger i det himmelske kor. Takk og lykke til videre. Sangerhilsen fra TH. Ja, hva skal han si? For det første så tusen takk for utrolig flotte ord, og at vi fikk lov til å stille opp i kjerka, det var veldig 12. time, fordi situasjonen med korona alt sammen gjorde at det var veldig usikkert, men vi fikk det til. Og som det ble beskrivet, jeg tror vi løste det på en god måte. Når det gjelder faren din, Torbjørn, så var han en sanger som på en måte var langt over de aller fleste av oss. Han var utrolig sanger, han hadde vært i hele sitt liv. Vi andre, vi kom liksom slenge oss inn i en sånn, ja, panikalder, eller kall det hva du vil. Men han kunne synge, og han imponerte veldig mange av oss, og til og med dirigenten, Bjørn Tore, var veldig imponert at når han var, ja, han var vel 87-88 år, og han sto og sang, og det var
Det var utrolig flott å høre på. Så vi setter veldig pris på dette, og setter veldig pris på de ordene som ble sagt. Det vi har, det jeg tenkt å gjøre med de pengene, er at jeg skal ta de inn i styret, og foreslå at vi bruker de, fordi at vi har nemlig planlagt en CD som skal være klar til jul neste år, og da tenkte vi skulle bruke de pengene på det, og da vil det liksom på en måte stå Torbjørn på den CD-en. Det står det kanskje ikke, men det vil være hans avtrykk på den, det coveret. Så hjertelig tusen takk. Og Kirsten, tusen takk. Da skal vi ta avslutningen av allsang, mer allsang, og så kan de gutta som sto frem her få lov til å avslutte med den de greier.